Ja, jeg har annet en fin søndags ettermiddag for fotball i Nord-Trøndelag, nærmere bestemt Namsos. Mykje som står på spill, du kan jo ta en kjapp oppsummering. Ja, nå vel tunga på igjen. Vi ligger 1 poeng foran Namsos, men seier i dag så har vi sikret 100-plassen og poengrekord, så det er viktig. Hvordan tar laget? Laget er Ola i mål, bak fra høyre Dani, Sjuan, Erik, Thomas. Midt av med Christian, Riseng, Shiri og kanskje Eivind, assisten, og Vegard og Torben på topp. Hva forventer du? Matta er vel ikke, byr vel ikke akkurat det beste finspillet. Jeg snakket med Jørgen og han sa at det var stort sett langt det gikk i, så det blir vel en krig. Jeg tror tilfeldigheten kommer til å ta litt i dag, at banen spredt litt vår vei faktisk. Så får vi gjøre to fotkjappe spisser, så får vi håpe at vi bruker dem litt i bakrom. Hva taktikk har du lagt opp til? Nei, altså det er jo kanskje være litt mer kynisk, litt mer langt i dag enn jeg pleier å gjøre. Riseng ligger litt på offensiven her. Kanskje bruker han litt på lengre baller og prøver å stusse litt mot Vegard og Torben. Som skal prøve å være mest mulig i bakrom i dag. Hva tips? 1-0 tenta nå i dag. Litt målfattig kamp.